dagen simpelthen at gå ud i de der store grupper. Det er René. Ja. Da har vi kommet til konsertens siste nummer. Mens jeg vil benytte anledningen til å mens dere skifter plass, for dere skal jo innimellom der. Ja, ja. Til å takke på vegne av meg selv, og kanskje også Bent og Pia, for at vi fikk komme og undervise. Det var fantastisk. Og den her arenaen som FOD er, den har vi noe å lære av i Norge. Vi skulle hatt noe lignende i Norge. Veldig bra. Det siste nummeret, da slutter vi på topp, i hvert fall rent geografisk, for den kommer fra helt nord oppe i Norge, og den er 50 år.